Velkommen tilbake til TBA 222. Dagens tema er aksiale krefter i treverk. Vi skal først se litt på akseptkriteriene som gjelder for treverk kontra stål, som vi har jobbet mye med til nå. I stål så vi jo veldig mye på krefter, altså hvor vi brukte spenningen enten som plastisk eller elastisk, og regnet oss ut kraftkapasiteten, og så sammenlignet vi det på kraftnivå. I treverk så får vi jo ikke lov til å regne plastisk. Her er det kun elastiske beregninger, og det vil da for ikke være noe forskjell på spenningsnivået, slik at her sammenligner vi på spenningsnivå, det vil si at vi gjør kraften om til spenninger, og så tar eurokoden og sammenligner de spenninger som oppstår mot de spenningskapasiteten trevirket har. Jeg vil si sånn som her, så vil jeg si at vi har altså spenningen vår, den dimensjonerende spenningen vår skal være mindre enn den dimensjonerende spenningskapasiteten, eller fastheten, som man også kaller det, dimensjonerende fasthet, eller dimensjonerende spenningskapasitet. Det vil si at begge her er gjort om fra karakteristisk til dimensjonerende, så det må man først gjøre, og så sammenligner man spenningene på dimensjonerende nivå. Vi kommer mer tilbake til det. Hvis vi ser på denne her formelen spenning, da, så er det et par faktorer her som vi må se litt nærmere på. Vi er jo vant til en D for dimensjonerende og ikke karakteristisk. Men så har vi en T her. Den kan da være T eller C. T for tension, eller C for compression. Altså, når det er T, så er det strekkkrefter. Er det C, så er det trykkkrefter. Så er denne her som er en null. Den kan enten være 0 eller 90. Og 0 betyr at kreftene er parallelt med fibrene, altså de går langs med stokken. De er parallelt med fibrene. Og hvis den er 90, så vil det rett og slett si at kreftene er 90 grader på fiberen. Altså normalt på stokken eller planken da. Det er det den som definerer. Og ja, spenning er jo selvfølgelig kraft delt på areal. Det kjenner dere til fra før. Akseforklaringene er akkurat de samme i stål som i tre. Altså vi har x-aksen langs med stokken, y-aksen her og z-aksen i høyden, slik at y blir den sterke aksen. Momentet om y blir den sterke aksen. Dette er akkurat det samme som i stål. Da skal vi se litt på strekk parallelt med fiberretning først. Og da er kravet i henhold til eurokode 5612 at spenningen, strekkspenning parallelt med fiberne, den skal være mindre enn spenningskapasiteten parallelt med fiberne. Og da er det sånn at hvilket areal vi skal dele kraften vår på, er da det såkalte A-nett. Det kjenner vi litt igjen fra stål. A-nett var jo der hvor vi trakk fra hull, og det er akkurat det samme her i treverk. Men det er et lite forbehold. Vi skal trekke fra hull, og vi skal trekke fra spiker og skruer, hvor ø, altså diameteren til spikeren eller skruen, er større enn 6 mm. Er spikeren eller skruen større enn 6 mm, og det ikke er forboret, så trenger vi ikke å trekke fra spikeren eller skruen. Det høres kanskje litt rart ut, men jeg skal forklare det litt nærmere. Hvis vi har da to trestokker, sånn som vi har liggende her, og vi forborer, det vil si at vi borrer et hull
til skruen eller spikeren. Da skjærer vi jo av disse fibrene som går langs med her. Og det medfører at disse fibrene her mister kapasiteten sin. Og vi står igjen med de fibrene som er over de arealene her og her. Altså der hvor hullet er, hvor vi har skåret fibrene, vil vi ikke få noe kapasitet. Derimot, hvis vi ikke forborer, og skruen eller spikeren er mindre enn 6 mm, da kan jeg tenke at vi har en spiss skrue eller en spiss spiker som vi slår ned her, ja, da vil fibrene presses til siden. De vil ikke ryke, de vil presses til siden, og de vil ikke miste kapasiteten sin. Selvfølgelig vil det være fare for at vi får sprekkdannelser her, men det har ikke noen reduksjon i kapasiteten parallelt med fiberretning. Så dersom skruen eller spikeren er forboret, så får vi ikke, da må vi trekke fra hullet. Hvis den ikke er forboret og er mindre enn 6 mm i diameter, ja, da trenger vi ikke å trekke den fra. Dette er faktisk også samme årsak som dere kanskje har hørt kjerringrådet, hvis dere skal stifte, sette fast listverk og lignende, at for å unngå at listene sprekker, så ta hammeren og så slår du spissen på spikeren flat før du slår den inn i lista. Det høres kanskje litt rart ut at du skal lage spikeren butt før du slår den inn i listen. Men det er faktisk akkurat det samme, for hvis du gjør det, ja, da vil du få at spikeren knuser fiberne foran seg i stedet for å dytte dem til side, og du får mindre fare for sprekkdannelse. Det er akkurat samme grunnlag, faktisk. Den dimensjonerende kapasiteten tar vi jo ut ifra det skjema her, som dere har liggende ute på Canvas. Her ser vi at vi har FT0K, altså her har vi karakteristisk strekkkapasitet parallelt med fiberen. Og her er 90 grader på fiberen. Så det henter vi fra det skjema her. Og via K-mod og gamma M og eventuelt de andre, så lager vi oss den til en dimensjonerende kapasitet. Så har vi trykk parallelt med fiberretning. Ja, den er ikke så veldig mye mer spennende enn strekk, annet enn at her gjelder samme kravet til A-nett. Det vil si at det vi hadde med stål, hvor fylte hull ikke ble trukket fra, det gjelder ikke treverk. Her gjelder A-nett, akkurat det samme som strekk, og det gjelder også det samme med spiker og skruer som er mindre diameter enn 6 mm. Så strekk og trykkkapasiteten er ganske lik, annet enn at den har forskjellig kapasitet i utgangspunktet, som vi selvfølgelig må ta hensyn til i det skjemaet vårt. Så skal vi se litt på trykk vinkelrett på fibrene. Altså spenninger i trykk som går normalt på fiberen. Den skal ha en kapasitet som er mindre enn KC90 ganger FC90D. FC90D er jo den kapasiteten vi ser ut fra skjemaet vårt, men så har vi en faktor som heter KC90, som er faktisk en faktor fordi vi får en tilleggskapasitet av de fibrene rundt, fordi de strekker seg. Jeg kommer litt mer tilbake til det. Så må vi legge merke til at spenningen C90D, ja, den er krafta vår, som går kraften normalt på fibrene, men delt på A-effektiv, den er altså ikke det arealet av den bjelken som går normalt på, men A-effektiv. Hva skyldes nå det?
og A-effektiv er faktisk større enn bjelken som legges nedpå, og hvorfor det? Jo, tenk oss her at vi har en bjelke, det kan være en bunnsvill for eksempel, som ligger her nede, og så har vi et stender som vi skal sette ned på denne bunnsvillen. Og da er det kraften i den, må vi jo prosjektere etter trykk parallelt med fiberretning, altså sigma C0D, mens her så får vi den kraften overført på den her, som da er den vi ser på nå, som da er sigma C90D, altså kraften som påføres den her, er normalt på fiberne. Det som skjer da når vi legger denne stenderen ned på denne bunnsvillen, er jo at denne bunnsvillen vil gi litt etter. Materialet er jo relativt mjukt, så den vil gi litt etter. Det medfører at vi får strekk i disse fiberne her, slik at vi får en tilleggskapasitet. Altså, vi får ikke bare kapasiteten av fiberne akkurat der hvor stokken treffer, men vi får både en strekkkapasitet i fiberne her. Samtidig som vi ser at det arealet som denne stokken treffer på, vil jo være breiere. Vi vil faktisk kunne utnytte hele det området her også, slik at arealet, det effektive arealet, blir større enn selve stokken. Hvordan regner vi så ut det? Jo, da er det to forhold vi må se litt på. Vi kan se på det grunnleggende først. A-effektiv er altså bredden på stokken, og da snakker vi om den stokken som kommer ned, gange L-effektiv. Og L-effektiv, den er da 2D pluss L. Så må vi regne ut hva D er for noe. Og da har vi noen faktorer her som vi må ta hensyn til, og de er avgjørende om denne bjelken har jevnt underlag, altså at han ligger på for eksempel et dekke, et betongdekke eller et eller annet, eller mark for den saks skyld, at den har jevnt last på ene siden, da er det den her som gjelder. Og da er A, det er målet, altså, og så er det den søylen her vi ser på. Ikke den, men den søylen her vi ser på. Og A er målet fra søylekant til enden av den stokken vi ser på. L er bredden av den, lengden av den faktiske stokken, og L1 er avstand mellom stenderne. Det er de tre avstandene vi må se på. Litt verdt å merke seg her er jo at selvfølgelig hvis vi setter denne stenderen helt ut på kanten her, ja, da vil A være lik null, og vi får ikke noe større A-effektiv enn den faktiske arealet. Så derfor lønner det seg ofte å dra den litt inn på svillen. Det samme har vi her, hvis vi har for eksempel et etasjeskille, og vi får stenderne ikke helt oppover hverandre, så kan vi få et A-effektiv. Her også, hvis disse stenderne står helt oppover hverandre, så vil jo L1 være lik null, og vi vil ikke kunne få lov til å benytte oss noe av det, av A-effektiv. Vi får ikke lov til å ha hengekøyeffekt på begge sider av bjelken, det får vi ikke lov til å regne med. Ja, litt verdt å tenke seg at dette er jo et kraftbilde, det vil si at vi kan godt tenke oss at det står motsatt vei, at vi for eksempel har søyler under et jevnt fordelt last her oppe. Det er fullt mulig, det vil bli det samme hvilken vei du snur bildet. Greit, det var beregning av A-effektiv. Så har vi KC90. Den tar bare for seg type treverk og lastform.
Hvis dere har en lastform hvor vi da har et jevnt fordelt underlag, altså et jevnt fordelt opplager, ja, da vil KC90 for heltre være 1,25, og for limtre 1,5. Hvis vi har konsentrert opplegg, altså typisk dekke, da vil KC90 være 1,5 for heltre og 1,75 for limtre når L er mindre enn 400 mm. Det vil si at da må vi ta med forbehold at lengden på den er mindre enn 400. Da kan vi bruke KC90 lik 1,75. Da har dere de faktorene vi trenger for å regne trykk vinkelrett på fibrene. Og det var egentlig det jeg hadde tenkt å ta i dag. Dette gir jo tre i og for seg forskjellige måter å regne på, så det kommer jo mye eksempelregning på ut fra dette. Så det blir tre regneeksempler fra denne timen her. Takk for det.